Ja, da var vi direkte inne her fra studio, og vil ønske alle våre trofaste seere velkommen til denne videobloggen. Som dere sikkert har fått med dere, så har vi vært ute og reist den siste tida, og vi befinner oss i Vietnam, nærmere bestemt på Katpa Island, her i Ha Long Bay. Men ja, vi har altså vært i Hanoi et par dager nå, og der tenkte vi skulle dele våre erfaringer og visdomsord fra oppholdet der da. Og da kan vi starte med punkt 1 på lista. Punkt 1 er? Ja, det var ganske... Ja, hva var det? Forurensa luft. Ja, det var forurensa luft, rett og slett. Altså, vi gikk rundt i gaten og prøvde å puste, og du kjente på en måte at du drog inn både eksos og støvpartikler, og av og til så kom det et lite insekt også, altså, det gjorde det. Yes, da er vi direkte inne her fra markedet i Hanoi. Og Astrid, du har jo akkurat brukt 10.000 dong på dette markedet her. Hva har du egentlig kjøpt deg? Jeg har kjøpt en munnbind. Du har kjøpt deg et munnbind. For Astrid har nemlig litt pustevansker her, for det er veldig mye trafikk og mopeder. Så vi begynte å få en liten sånn føling på sånn astma da. Ja, på astma. Men det er ikke hvilket som helst munnbind, eller det? Det er gukki. Det er gukki. Og det var jo som helst mopeder. Jeg fløy rundt over alt, du, og du kunne ikke krysse gatene. Du kan jo krysse gatene, men du må bare lukke øynene og gå rett over. Så det var en spennende opplevelse. Ja. Yes, da skal dere få en liten leksjon i hvordan dere kan krysse gatene her i Hanoi. Og som dere ser, så er det ganske mye trafikk. Akkurat her er det faktisk... Her er det egentlig lite. Det er faktisk et trafikk de så, men folk følger ikke helt reglene, for å si det sånn. Og det kan bli en utfordring når du skal krysse veien. Så det skal vi prøve å gjøre nå. Og hva er det viktig å gjøre? Du må jo si hva det er viktig å gjøre. Da er det viktig å bare gå rolig, og så passere trafikken forbi deg. Vær forsiktig da. Mopederne var så lasta. Det var så mye de tok på mopederne. Altså Astrid, hun så en moped. Med en gris. En gris. En levende gris. En levende gris i en bur. I en bur. Bak en grotte. Eller en grotte, så hun sa når hun prøvde å forklare dette her på engelsk da. En cave. Men altså, det er jo flott det. Altså, som også en annen... En annen vietnameser som var ute og trillet på svære tømmerstokker midt i trafikken, men det er galskap. For ikke snakk om de... Da var vi så en moped når vi tok en taxi da, og da kjørte det to stykker på mopeden, og bakpå der så lå det tre døde griser. Det var foran. Foran.
Ja, så spiste vi på gata første dagen nå. Altså, og da satt Erik på en sånn bitt liten krakk. Ja, så du kan tenke deg sånn barnestol her. Sånn som det er barneselskap. Enda litt mindre enn det da. Så det er masse sånne restauranter. Det er egentlig ikke restauranter, det er bare sånne kvinnefolk som sitter og har en gryte og koker litt mat. Og kanskje får man hunden uten at man vet det. Kanskje får du hunden. Det er ikke godt å vite. Men du får spise for deg nettesum av 10.000 dag. Da får du middag, ja, og det tilsvarer ca. 3 kroner, så det er flott det. Det er veldig flott. Og ellers så på generell basis så kan vi jo fortelle at alle her i dette landet prøver å lure deg. Alt er skjæren og i glasset mitt. Og så ble det mye styring på gata, og det gjør det jo. Altså, ja, det er veldig gøy å gå bak. Hallo! Nå skal jeg prøve å filme reaksjonen på alle som går forbi her. Det er veldig morsomt. Så, det er veldig bra. Det funker. Det funker faktisk. Føler du meg som den superkjendisen? Nå svikter det litt her. Neida, det er... Nei, altså, så dro vi jo til Sapa da, etter Hanoi. Tok nattog opp der. Det var jo en spennende opplevelse. Kan jeg fortelle litt hva Sapa er for de som ikke vet det? Sapa er en fjellandsby i nord, i Vietnam. Med masse rismarker og sånne stammer med masse farger. Altså, du kan jo bare ta et lite søk på Google da. Søk på Sapa, så får du masse flotte bilder. Ja, men de så ikke vi, for det var bare tok. Ja, og det var jæklig kaldt. Altså, vi frys, men hadde jo ikke med oss alle disse vinterklærne med, vet du. For vi skulle ut til... Syden. Ja, vi skulle... Og det har ikke vært i Syden enda. Vi har ikke fått farge engang. Men altså, offeren i Sapa, det var jo store greier, altså. Kjempeflott, altså. Altså, vi tok leid og sånne mopeder, og så freste vi rundt, vet du, altså. Og da fant vi sola. Da fant vi sola, ja, altså. Det var jo andre dagen det at vi fant sola. Ja, eller kanskje første dagen også? Ja, jeg fant litt første dagen også, for da dro vi så langt, tenk. Jeg kjørte dritlagpom, der jeg ble dritgod. Ja, altså, andre dagen, da kjørte vi opp på det høyeste fjellpasset i Vietnam, altså. Ja, 1900 meter. 1900 meter, og kom over skyene. Det var drittøft, altså. Kan bare kikke ned over skyene som ligger over hele Sapa. Og da er det kaldt, og så var det varmt. Vi gikk i t-skjorte. Ja, altså. Så gikk vi på en egen tur, bare stoppet mopedene, bare vandret rundt i rismarkene. Og plutselig var vi midt i en rismark, og så visste vi ikke hvor langt vi skulle komme oss heller opp igjen. Nei, og Astrid fikk jo helt panikk, vet du. Kom en vannbøffel, og hun hoppte jo over stokk og stein for å komme seg vekk. Men det var store greier, altså. Det var flott. Flott det, ja. Men, ja. Og så så vi. Jo, altså, vi kom hjem på kvelden, vet du, så tok vi inn på en sånn restaurant, og så spiste vi og drakk hele kvelden. Og spilte kort med to vi har blitt kjent med fra England. Ja, de er trivelige folk, altså. Matthew og Sima, ja. Og det er kjempetrivelig, så det var gode gang, vet du. Og regningen, den ble på 1,2 millioner. Stengale, vet du. Altså, vi spiser bare ute. Ja. Det er jo så billig. Vi er på date hver dag. Det føles jo som de millionærene, vet du. Ja. Jeg tar alle penger her, så da tenkte jeg å ta til nettsummen av 2 millioner dong. Ok. Da gjør jeg noe trygt ting. Du kan telle pengene når du kommer ut. Vi bruker så mye dong i Vietnam. Dongene går, de flyr. Fangene får bein å gå på.
Har du da 100 000 dag? Jeg tror vi står der. Ja. Å, satan. Hjelper meg det. Kan ikke du synge sangen du bruker å synge? Hva var den? I wanna be a dong millionaire. So fucking bad. Så dagen etterpå vi var oppe i solo her, så kjørte vi liksom litt ned for å finne sånne landsbyer. Og da plutselig så ble vi overfalt av sånn 10 kvinnfolk. Og alle bare sånn, ja kom an, jeg skal vise dere landsbyen vår, og tok oss med inn i huset og... Tette lag... bål, ja. Så litt varm også. Lagte te og greier, og viste oss rundt i hele huset, og viste landsbyen, og ja, der går ungene mine på skole, og der er sønnen min, og ja, der har du høna mi, og... Der er grisen jeg dørker. Den varer et år. Ja, stemmer det, ja. Det var... Ja, men det var veldig spennende, altså. Det... Altså, vi måtte jo kjøpe masse etterpå, ja. Måtte kjøpe en ting av alle, men... men det var vi forberedt på. Vi ble ikke lurt, for jeg visste at vi kom ikke mot å gjøre det. Ja, men vi visste jo det, og vi hadde jo lyst til å gi det også, for de var jo skikkelig trivelige folk. Så prøvde jo først å kjøpe to ting, en liter væske, vet du, og så en sånn ting til å ha vannflaske i. Og så sa jeg at, nei, nå vil jeg ikke ha mer. Og så sier de da at, oh no, you only made two women happy. And two women unhappy. Altså, hva skal du gjøre da? Han gjorde tre damer happy that day. Fire? Fire! Altså, jeg endte jo opp med fire lykkebånd. Og jeg kjøpte også fire damer, men jeg fikk ett. Vi har glemt å si at vi ble lurt av en bensindama. Ja, det gjorde vi. Vi ble lurt av bensindommer. For i Sapa er det én plass du kan fylle bensin. Så vi kjørte rundt på mopeden vår og lette til den ene plassen. Og så var det ei dame med sånn her en manuell pumpe som sto i grøfta. Tenkte sånn... Altså, men tenker, ja. Det er jo litt rart at du bare har en liten tank og en pumpe. Men tenkte vi, ja, vi har jo ikke bensin igjen, så vi må bare fylle snart. Så vi fylte jo for masse penger. Og så kjørte vi kanskje rundt et hjørne, og der var bensinstasjonen. Så der fylte vi neste gang. Ja, men da skal vi runde av her, og vi har hatt en flott tid denne siste uka i Vietnam. Ja. Og vi har fått utvidet visum, så nå skal vi være her i en måneds tid, så det blir en god gang. Hvis vi får ambassadere. Forhåpentligvis får vi ambassadere, for de er på det ambassaden i Hanoi. Håper vi. Snakkes! Down and hope that we will never see the truth of